Denne gangen her så skal vi se på spenningsfall. Spenningsfall, det er hvor mye spenning man mister gjennom kabelen på vei fram mot belastningen. Det er altså da motstanden i kobberet i kabelen som gjør at man mister spenning underveis. Det er gjerne da et krav til at man ikke skal miste for mye spenning. Det kommer litt an på typen belastning, hvor mye som på en måte er anbefalte grenser. Dette kan man også finne i montørhåndboka dersom man slår opp hvor det står om spenningsfall. For å kunne regne spenningsfall så må du vite størrelsen på kabelen. I vårt tilfelle så er det en PR 2 ganger 1,5 kvadrat. Den er 40 meter lang. Og du må vite strømmen som går gjennom kabelen. Formelen for å regne spenningsfall, den ser slik ut. Det er da delta U, eller det er det man skriver for å beskrive spenningsfall. Den er lik ro ganger lengde, og så må vi gange med 2, fordi det er 2 ledere. En som går på den ene siden av belastningen, og en som går på den andre siden. Så vi ganger med 2 når det er en enfasekurs. Så må vi dele på tverrsnittet på kabelen og gange med belastningsstrømmen. Setter vi da inn tallene, så er det da 0,0175 ganger 40, som var lengden på kabelen, ganger 2 fordi det er 2 ledere frem og tilbake. Dele på 1,5 og gange med IB, altså belastningsstrømmen, som er 10 ampere. Da ser vi at på en så lang kabel med så lite tverrsnitt, så mister vi hele 9,33 volt. Det vil si at hvis vi har 230 volt her borte ved sikringen, så har vi bare rett over 220 ved belastningen her borte.